تدبروا كما مو مزمل كان قريت له هي واقوتو عبد الله غنمو هي بارو تمسا هي لموكلتو كان جاب ربا هيورين ربي بيتنا رد بلسمان وهاجن ربي نفان تكون هاجودو همان الرها أبمسيس بيتنا رد نما أبان هاجود نما جل ديمو حفين نما بران لي تقصو دونتان تقصا تين أفرهم بفنه بيتنا رد أباتاني والكبرنه ورجل ربنا هذا هم تون الرها فقاتو كل تون هابياتو قالتو مجناتا waktu turut muhajir itu burata gara-gara lemo gara kalila dia tokon cuma aku aja na rafi dolle kuma ngode jira mulai darcha biya tena rati durai sa rumah muhajir kampung hal itu negara jarak apa ya tak pada Hvorfor vi her I dag? Vi her I dag på grunn av Oromo-studenter, høyskoleelever og ungdomsskoleelever som ble massakrert på slutten av april måned 2014. I Etiopia, når det gjelder protest mot regimet, det akkurat nå bare studentene som på universitet eller på høyskole som har sjansen å organisere seg og si noe mot regimet. Ellers ingen har sjanse på det. Studentene turte å protestere mot TPLF-regimet, såkalt Addis Ababa Masterplan. Denne masterplanen ble utarbeidet for å fordrive flere millioner Oromo-bønder fra åkerlandet sitt som I omegnen av Addis Ababa. Den fredelige demonstrasjonen begynte den 28. april 2014 og har vært iscenesatt I flere byer I hele Oromia føderalstat. Studentene uttrykte sine misnøyer basert på konstitusjonelle rettigheter som selve regimet ga ut som Etiopias grunnlov. Elevene og studentene krevde svar fredelig fra myndighetene, men myndighetene svarte med geværkule. Over 70 studenter og foreldre til studentene ble drept nådeløst på gaten. Flere tusener ble arrestert og fengslet I ettertid. Fortsatt terroriserer regimet forsvarsløse mennesker ved å beskylde dem fordi de våget å stille spørsmål. Vi oromoer I Bergen og meg, andre fra Etiopia også, og etnisk norske egentlig, som var mot denne terroraksjonen, demonstrerte den 9. mai 2014 og ba politikere I Bergen og dermed den norske regjeringen å ta stand mot denne typen statlig terrorisme. Og vi skal utdype litt mer hva det vil si å ha statlig terrorisme. Så hva det som kjennetegner statlig terrorisme? For å gi dere innblikk I dette vil vi begynne med 4 av egenskapene til terrorisme. 1. Maktspråk, trussel eller bruk av vold. 2. Upolitiske formål, begjær for å forandre status quo. 3. Skapning av frykt ved å begå skremmende og skadelige terroraksjoner på offentlige steder. Og 4. Å sikte bevisst på uskyldige sivile befolkninger som mål. Det 4. egenskapet å sikte bevis mot sivile befolkninger og hjelpe oss å atskille statlig terrorisme fra andre former av statlig vold. Når regjeringer sender soldatene sine til krig for å bekjempe andre bevæpnede fiender, kaller vi ikke hendelsen statlig terrorisme.
Heller ikke når de bruker makt for å straffe kriminelle. Men når de anvender ekstreme og voldelige aksjoner mot sine egne sivile befolkninger, da er det statlig terrorisme. Statlig terrorisme er farlig, og derfor må det stoppes. I Europa har vi hatt flere episoder av statlig terrorisme i Europas historie, som for eksempel under fransk revolusjon, da franske monarkiet ble styrtet i 1793. Bestemmelsen å utrydde alle som var og ble mistenkt til å være mot fransk revolusjon ved å halshugge dem. Under den andre verdenskrigen, nazistenes trussel mot sine egne sivilbefolkninger og andre i nabolandene, og lidelseshistoriene fra nazistenes konsentrasjonsleir. Under den daværende Sovjetunionen, Stalins diktatorskap og trussel mot sine egne sivile befolkninger. Menneskets forente styrker som står for fred og velstand, gjorde slutt på statlig terrorisme i Europa. Når det gjelder Etiopia og det oromo-folket i Etiopia, ble det begått statlig terrorisme mot oromo hele tiden. Under kongens konge Menelik, under keiser Haile Selassie, under det militære diktaturet av Mengistu Haile Mariam, og under det nåværende TPLF-regimet i Addis Ababa. Menelik fikk store mengder av moderne våpen fra europeerne, blant annet Frankrike og Storbritannia, som han brukte mot blant annet oromo sivile befolkninger. Keiser Haile Selassie var systematisk da han utførte terrorisme mot sivile, utenom det han gjorde mot Bale og Oromo. Han pleide å plukke opp kjente personer og potensielle ledere gjennom sine sikkerhetsstyrker og fengsle og drepe dem ved bruk av de skjeve rettsapparatene han hadde tilgjengelig, men han var forsiktig mot sivile opprørere. Militærregimets aksjon mot unge, faglærte og sivile befolkninger var voldsomme, men hadde ikke Vestens velsignelse å drepe og spre frykt. Han har ikke fått økonomisk støtte fra Vesten for den jobben. Den som han kasserte fra den daværende Sovjetunionen, var ikke nok å terrorisere sine egne befolkninger lenger enn 17 år. Den dag i dag har vi i Etiopia et TPLF-regime som terroriserer en befolkning med over 90 millioner mennesker ved bruk av militærmakt, sikkerhetsstyrker, politiet, skjeve rettsapparater og til og med statlige medier. Regimet fengsler og dreper fredelige og ubevæpnede elever, studenter, bønder, handelsfolk og journalister. Skoleelever som var i 9-årsalderen ble skutt og massakrert. Dette skjer med velsignelse av vestlige og østlige makter. De har fått betalt voldsomt for denne utslattende jobben som de utfører. Hvorfor sier vi dette? Til tross for lovene, forskriftene, vedtektene og tiltakene som regimet i Etiopia forfatter, sprer frykt og lider og lukter terror, våget ingen av vestlige land å straffe regimet for sine menneskerettighetskrenkelser og statlig terror ved å stoppe bistandspengene som flømmer i milliarder etter milliarder til regimets kasse. Og til tross for grusomme scener som ble publisert på forskjellige sosiale medier, var det kun få kjentlige vestlige medier som klarte å rapportere om statlig terrorisme som var begått av TPLF-regimet i Addis Ababa mot forsvarsløse, studenter og sivile befolkninger. Dette regimet må stoppes før det blir for sent. Vi, oromo-ungdommer som har fått sjansen til å bo og vokse opp her i Norge under en meget trist situasjon, skal gjøre alt vi kan for å rette opp på lidelsen i samfunnet som Etiopia ble utsatt for på grunn av statlig terrorisme. Vi oromer og norske oromer i Norge er klar over at vi trenger deres fullstendig støtte. De norske myndigheter, politikere og samfunnsengasjerte. Derfor anmoder vi for deres solidaritetserklæring. Takk for at dere kom. Dargaggoon haatee dhageessoo shamarran ililbee dhageessa. Shambaataa dubbadhu, walaayitaa dubbadhu, hadiyaa dubbadhu, sidaamaa dubbadhu madaa garaa keessaa. Dhimmi kuni akka sabaatti Oromoo hunduma keenya miidha. Hunduma keenyatti dhaga'ama. Irra caalaa immoo dargaggoota umurii koo fi yookiin xiqqoo naannoo jirtanii fi dargaggoota anaan
gadi jirtanitti irra guddeessa dhaga'ama. Maaliif nutuu biyya jiraanne hireen kun kan goof kan keessan karaa irratti ajjeefamuun mana barumsaatii qabamanii mana hidhaa umurii guutuu seenuun hiree kofilee keessan turte. Har'a garuu biyya Noorwee jiraannaa nagaa qabnaa mootummaa hin sodaannu akka barbaanne dubbanna. Biyya keenya keessatti garuu obboloonni keenya wajjiniin dhalannee Walloodhaa kaasee amma Booranaatti, Wallaggaatii kaasee amma Harargeetti hidhamaa, reebamaa, du'aa jiru. Karaa irratti qaaniidhaaf saalfii tokko yookiin immoo sodaa uummata Oromoo utuu hin qabaatiin lafee obboloota keenyaa cabsaa jiran. Egeree Oromiyaa cabsaa jiran. Gaafa jalqabaa yaanee qarshiis buufnee uummata kana bira dhaabbanneerra. Ammoo egaa maaltu ta'a? Ijoollee keenya ammayyuu mana hidhaa jiran. Obboloonni keenya ammayyuu du'aa jiran. Kana booddee maaltu ta'a? Waan guyyaa tokko yookiin guyyaa lama goonee duubatti deebinuuti. Kanaaf dargaggoonni keessatti biyya kanatti guddattan yookiin biyya kanatti dhalattan adaraatu nurra jira hunduma keenya. Adaraa hin nyaannetu nurra jira. Obboloota keenyatu garmalee miidhamaa jira. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbata. Manni lafa nama bulchu garuu afaan warra kaabaa dubbata. Adaraa keessan duubatti hin deebinuu harka wal qabannee warra mana hidhaa jiraniif afaan taanaa, sagalee taanaa fi iddoo isaanii buunee dubbannaa akka waan ofii keenya achi jiruun lafa isaan cabanii okkollaaf galatooma. Detta solidaritetserklæring og anmodning til spesielt norske styremakter. Vi norsk oromoere og oromoastilsøkere og alle andre som deltok på denne solidaritets- og minnedagen for massakrerte oromostudenter og deres foreldre i Etiopia har tatt initiativet i dag for å rette søkelyset på statlig terrorisme som TPLF-regime. TPLF betyr Tigrayan People Liberation Front i Addis Ababa praktiserer mot forsvarsløse befolkninger i Etiopia, og derfor ber vi den norske regjeringen å ta stand mot den typen statlig terrorisme som sikter på ødeleggelse av fredelige sivile befolkninger. Faktisk vi ser dette fordi i dag norsk staten støtter den regjeringen i Etiopia, og dette støtte brukt mot folk, vår folk, og så vi mener at vi jobber, nesten alle her jobber, betaler skatt, og vi liker at våre skattepenger går og brukes mot vårt folk i Etiopia og Oromoen. Vi mener for det første verdens freds- og demokratiske krefter generelt og rettssamfunnet i Norge spesielt må si nei til alle myndighetene som går på jobb for å arrestere, torturere og drepe sine egen sivile befolkninger, spesielt når disse myndighetene fullt finansiert av vestlige giverland, blant annet Norge. Når forsvarsløse skremmes bort fra å kreve sine rettigheter, når enhver konstitusjonelle og lovlig anmodning av befolkninger og opposisjoner blir tolket som terroraksjon gjennom den absurde antiterrorlovgivning i Addis Ababa, og når av den grunn de som våger å protestere mot undertrykkelse blir til skyteskive for regimets drapsmaskin, der ligger løsninger i alle fredskrefter står sammen i solidaritet. Vi lei av å være vitne til at det mest lidende oromofolket i Etiopia blir oversett av internasjonale medier og verdenssamfunnet mens terrorregimet i Addis Ababa splitter, isolerer, kriminaliserer, jager og ødelegger det fredelige oromofolket.
Hjelp oss å støtte forsvarsløse ved å si stopp til statlig terrorisme begått av TPLF-regimet i Etiopia. Vi holder solidaritets- og minnedag for massakrerte Oromo-studenter fordi norske verdiene som vi trives godt med her i Norge, motiverer oss å kjempe mot urettferdighet og brutale undertrykkelser som ødelegger menneskelivet i Etiopia. Vi motivert å være stemme for stemmeløse, og derfor anmoder vi norske styremakter å lytte på disse stemmene og sette press på terrorregimet i Etiopia og stoppe sine terroraksjoner. Oromo-studenter som ble massakrert uttrykte sine misnøye basert på konstitusjonelle rettigheter som selve regimet i Addis Ababa ga ut som Etiopias grunnlov. Derfor krever vi at de som slaktet disse studentene skal stilles for retten. Vi anmoder norske styremakter å hjelpe oss i denne sammenhengen. Og kreve rettigheter som diktert selv i landets grunnlov kan ikke være noe kriminelt. Derfor anmoder vi internasjonale fredskrefter generelt og norske myndigheter spesielt å legge press på TPLF-regimet i Addis Ababa og løslate alle studentene, foreldrene og politikerne som ble urettmessig fengslet. Deltakere av solidaritets- og minnedag for massakrerte Oromo-studenter og i dag 12. august 2014 Bergen. Takk. Mitt navn Rasmus Løypes Rasmussen, jeg politisk nestleder i Arbeiderpartiet i Bergen. Jeg tror det aller viktigste jeg kan si her nå, det tusen takk. Tusen takk for at vi fikk komme, for at dere delte denne dagen med oss, og at dere lærte oss så utrolig mye som vi har gjort i dag. Du, Gudeta, når du startet, så sa du at oromoene et stolt og modig folk. Og når vi hørte de modige stemmene til Jeanette og Jalto, så det ikke vanskelig å være enig. Jeg ville også vært stolt. Men det også litt vondt å tenke på at det står flotte ungdommer her i Norge og bruker ytringsfriheten sin, og snakker og sier hva de mener, når vi også vet at ungdom i andre deler av verden blir drept, blir arrestert, blir undertrykt for å gjøre akkurat det samme. For det verden trenger kanskje aller mest nå, det unge stemmer som reiser seg og sier at nok nok. Vi finner oss ikke i urettferdighet, vi finner oss ikke i at mennesker som ikke bryter noe lov, som bare bryr seg om at alle mennesker skal ha det godt, at de skal bli drept, at de skal bli arrestert, det finner vi oss ikke i. Og det trenger vi unge stemmer som reiser seg og gjør. Det kanskje det viktigste kampen vi gjør, det kampen for ytringsfrihet i hele verden. Kampen for at mennesker kan organisere seg. Kampen for at mennesker kan gjøre sånn som vi gjør her i dag. Samler oss, snakker oss om viktige temaer og bryr oss om hverandre. Partiet jeg kommer fra, Arbeiderpartiet, det Norges største parti. Vi har ingen makt i Norge lenger. Vi tappte et valg i fjor. Men vi et gammelt parti. I 127 år så det 3 ord som har bestemt hva vi skal mene om alle politiske temaer. Det ordene frihet, det ordene likhet, og det ordet solidaritet. De 3 små, men likevel uendelig store ordene, de preger all vår politikk. Frihet, fordi at vi vet at frihet mer enn friheten til å ha penger, friheten til å ha en fin bil. Vi vet at frihet så mye mer. Frihet til å kunne uttrykke seg, frihet til å kunne være kritisk til styresmaktene, frihet til å kunne velge våre egne politikere. Det det som frihet. Likhet, ikke fordi at alle mennesker skal se like ut, eller være like, men fordi at alle mennesker skal ha like muligheter, uansett hvor i verden du bor, uansett i verden hvor du kommer fra, uansett hvilken hudfarge eller religion man tilhører,
så skal alle mennesker ha den samme muligheten til å leve gode og trygge liv. Og solidaritet, fordi at vi vet at det å bli født i Norge, det som å vinne i lotto. Det ingen grunn til at vi som født i Norge skal ha noe bedre enn noen andre mennesker. Vi fryktelig, fryktelig heldige. Det å ikke da ha solidaritet med resten av verden, det bare smålig og egoistisk og hører ingen sted hjemme. Derfor så de 3 ordene de ordene som også vi bygger all vår politikk på. Så nok en gang, tusen takk for at vi fikk være her sammen med dere, for at dere har lært oss alt det dere har lært oss. Jeg kan ikke love dere å fikse ting og gjøre ting bra, eller love at de norske styresmaktene skal gjøre noe bedre, men jeg kan love dere en ting, og det at jeg skal gjøre alt jeg kan i mitt virke som politiker, og at jeg skal fortelle om denne situasjonen til alle treffer og alle muligheter her. Så igjen, Chamsa sinuvnu birra tinuvnu kalonu tibitani tifuddanna nalbedannu fitani malu jabilota ko ya jabilota wada jala kannamanya tunu kesa jira jabilota ko ya jabilota wada jala kannamanya tunu kesa jira